Nei, det... Du må ta både opp og nede samtidig. Du må ta ned den øvre også. Den går inn i sporet. Og fletter det sammen. Ja. Ja, men skal vi bare låse oss inn da? Ja, jeg tror vi gjør det. God tur. Det var ikke noe, nei. Jeg tar det bra. Jeg begynte å lure på om dere landet langt på fjellvidda. Du kom aldri igjen. Glemte du solkrem forresten? Trenger du det? Jeg ser det, det er litt... Fått et farge. Sånn. Ja. Det er halvjulgreia. Ja, jeg tror det. Vi må trene litt, men... Jeg tror vi skal vente med asfalten en stund. Ok. Ja. Ah.